Jeg må si en ting før jeg begynner. Jeg valgte titlen selv og hadde tenkt å holde foredrag om det prinsipielle forhold mellom økonomi og politikk, sånn i sin alminnelighet. Men så er det sånn at jeg er så dårlig i multitasking. Jeg er så dårlig i multitasking at når vi går tur sammen, Kristine og jeg, så sier hun at hver gang jeg skal si noe, så må jeg stoppe. Jeg kan ikke klare både å gå og snakke på en gang. Og jeg kan ikke klare å tenke prinsipielt om økonomi og politikk når jeg samtidig tenker på den tiden vi lever i. Så jeg kommer til å snakke veldig mye om den tiden vi lever i, og veldig lite om det prinsipielle forholdet mellom økonomi og politikk. Men jeg har lyst til å begynne litt prinsipielt. Jeg har lyst til å begynne med et sitat av Keynes. Et veldig godt sitat fra hans essay Am I a Liberal? Hvor han sier at det politiske problemet menneskeheten står overfor er å kombinere tre ting. Det er økonomisk effektivitet, sosial rettferdighet og individuell frihet. Og så sier han noe om hva hver av de tre krever. Og det første krever criticism, precaution and technical knowledge. Det andre krever an unselfish and enthusiastic spirit which loves the ordinary man. Og den tredje trenger tolerance, breadth, appreciation of excellences of variety and independence, og så videre. Og det jeg har lyst til å begynne med å stille spørsmål om, det er, bidrar vi som økonomer til dette? Og så er det mange som selvfølgelig med en gang vil si, men skal vi det da? Dette er jo politikk. Det er ikke økonomi. Vi kan saktens bidra til det første, økonomisk effektivitet, men resten er jo politikk. Og så har det heldigvis vært sånn at det har vært en oppvarming før pausen i dag, hvor folk har pekt på at kanskje ikke økonomifaget skal stoppe ved det første, men også ta ansvar for de, i hvert fall det andre. Vi håper også det tredje. Og det kommer til å farve veldig mye av det jeg kommer til å si. Det er politikk, men vi må alltid huske på at økonomifaget er politikk, og har vært politikk helt fra starten av. Økonomifaget er forskjellig fra alle andre samfunnsvitenskaper ved at vi er et normativt samfunnsfag. Vi har alltid hatt en normativ kjerne. Vi har ikke bare vært opptatt av hva som er, hvordan ting faktisk er, men hvordan ting burde være. Vi har vært på jakt etter gode løsninger på samfunnsproblemer. Så vi har ofte vært flinke til å prøve å pakke dette inn i noe vi sier er verdiuavhengig og ikke basert på et verdiskjønn. Og et stykke på vei kan vi gjøre det. Frisch prøvde å trekke et klart skille mellom verdivurderinger og faglige vurderinger ved å skille mellom sak og vurdering, og et stykke på vei kan vi gjøre det. I det som vi betrakter som indrefileten i mikroøkonomisk teori, de to velferdsøkonomiske hovedteoremene, så gir vi inntrykk at vi kommer med verdinøytrale utsagn. Men vi må huske på at de to velferdsøkonomiske hovedteoremene er ingenting hvis vi ikke er villige til å godta prinsipp om individsuverenitet som grunnlaget for all økonomisk politikk. Og individsuverenitet, respekten for at den enkelte selv er den som er best i stand til å vurdere hva som er bra for henne, og at det er det som bør ligge til grunn, det er et verdisyn. Veldig grunnleggende verdisyn. Så hver gang vi snakker til og med om effektivitet, så kommer vi med verdibaserte utsagn. Og jeg synes det er fint. Jeg synes det er fint at vi kan legge et verdigrunnlag til grunn for det vi holder på med. Særlig siden det verdigrunnlaget vi trenger for å svare på alle de tre utfordringene til Keynes, er ikke noe annet verdigrunnlag enn det som er nedfelt i den norske grunnloven og den amerikanske uavhengighetserklæringen og tilsvarende ting. Det er det felles verdigrunnlaget for hele den vestlige samfunnsformen. Individsuverenitet er grunnlaget for demokrati. Retten til fri utfoldelse er grunnlaget for individuelle rettigheter. Og lik tilgang på goder for alle som et grunnleggende prinsipp er egentlig grunnlaget for utjevningspolitikk, for å si det sånn. Så jeg mener vi må kunne slippe oss fri, ikke bare på den første av Keynes utfordringer, men på alle tre. Og det kommer jeg til å gjøre, bare for å ha sagt det. Så det er altså politikk. Og heldigvis, jeg går bakover, ja. Det var jo så godt at det gjør ikke noe om dere ser disse en gang til. Og heldigvis engasjerer vi oss.
En av de tingene jeg alltid har satt størst pris på ved å være ved NHH, at vi ved et miljø som engasjerer seg i samfunnsspørsmål, og alltid har gjort det. Men vi engasjerer oss ikke som partipolitikere. Det få steder hvor partipolitikk diskuteres mindre enn på NHH. Men politikk diskuteres. For faget vårt politikk, og det diskuteres, og folk eksponerer seg, og de har sterke meninger. Av og til med riktige meninger. Og de tydelige, og de gode pedagoger. Og jeg fryktelig stolt av å ha vært et sånt sted i så mange år. Vi har lært fryktelig mye av noen av disse, særlig de på øverste rad. Og håper at noen av de på nederste rad kanskje har lært noe av meg og andre. Så vi engasjerer oss. Og så er det også hyggelig å kunne konstatere at norske økonomer, riktignok har vi ikke alltid nådd frem. Vi har noen sånne kjepphester, vi rir og rir og rir og rir uten å komme noen vei. Sånn. Beskyttelsen av norsk landbruk er like solid i dag som den har vært noen gang før. Eiendomsskatten og boligsubsidiene har vi prøvd å kjempe en hard kamp mot, som sammen med andre norske økonomer i et par mannsaldre. Vi kommer ingen vei. Lærdalstunnelen og trikken til Flesland er helt klart eksempler på at vi ikke alltid går riktig bra. Og vi har 600 000 yrkesaktive alder som står uten jobb. Vi har ikke klart å nå frem der. Vi har kanskje ikke slåss så hardt for det heller, men noen av oss har prøvd. Men så har vi noen. Vi er veldig godt fornøyde med oss selv. Vi har god grunn til å være godt fornøyde med oss selv. Oljefond og handlingsregelen er god anvendt økonomi. Det tok riktignok 20 år før det kom på plass. Men serien av skattereformer vi har gjennomført siden 90-tallet har stort sett vært god samfunnsøkonomi. Organiseringen av det statlige eierskapet er i hvert fall et stykke på vei. Et godt eksempel på hvordan gode råd fra økonomer kan føre frem. Rent bortsett fra at alle sier at eieren ikke skal gjøre noe, men jeg vet ikke hvordan det hadde gått med kapitalismen hvis alle eiere skulle vært organisert på den måten som staten organiserer sitt eierskap, men det er så som sagt en annen sak. Den nordiske modellen, fristillingen og regelstyringen av Norges Bank, det er masse, en lang liste over ting økonomer kan ta æren for. Så vi har god grunn til, eller hadde i hvert fall, en stund, god grunn til å være godt fornøyd med oss selv. Og det er vi. Og det er ikke bare i Norge at økonomer er godt fornøyd med seg selv. Det er det også andre steder. Se på den gruppen av smilende ansikter der. Et godt utvalg av noen av de ledende økonomer i verden. Blide og glade er de, jammen, alle sammen. Bill Clinton er da der ikke som økonom, men han er også blide og glad da. Han var jo veldig blid og glad, det er jo en annen sak. Så det er de. Og så. Kom. Og ødela hele foredraget mitt. For å si det sånn. Og jeg klarer ikke å få mannen ut av hodet, det klarer ikke innlederne før i dag heller. Så jeg tror vi må stille spørsmålet, hvorfor vant Trump? Og hvorfor fikk vi Brexit? Og hvorfor skjer det som skjer i Frankrike og Italia og rundt forbi? Hvorfor skjer det? Og Avinash Dixit har vært inne på det. Han har gitt halve svaret i hvert fall. Han sier at globalisering førte til en større kake, men de som allerede hadde mest tok hele kaka og mer til. Og det er jo det Tony Atkinson og andre har vært opptatt av, den voldsomme økningen i ulikhet som har vokst frem i løpet av de siste 20-25 årene. Denne figuren er fra Atkinsons bok, men gjengitt i Economist, og viser altså andelen av de 1%, den andelen de 1% rikeste har av inntekten. På 70-tallet, rundt 1980, var det nede i 5% omtrent i England, og 7,5% i USA. Det var altså steget til 15% i England og 17% i USA. Og så i den andre enden er det nesten like ille, og det er Trump-velgere. Og dette var jo det Dixit snakket om, og som Dixit pekte på, vi kunne ha gjort noe med det, og vi burde ha gjort noe med det, men vi gjorde ikke noe med det. Og så er det bare halve historien. Den andre halvdelen av historien, som Paul Krugman og Martin Wolf har uten hell forsøkt å formidle, er at vi har glemt den keynesianske makroøkonomiske barnelærdommen. Det er en tragisk kjensgjerning at 8 år etter at finanskrisen
startet, så overskriften på World Economic Outlook fra det internasjonale pengefondet Subdued Demand. Etterspørselen i verden for liten til å holde hjulen i gang. Verdens sparelysten i verden for stor i forhold til investeringslysten i verden. Og det burde tilsi noe når det gjelder økonomisk politikk. Og resultatet av dette denne utviklingen i viktige indikatorer på økonomisk vekst. Altså veksten i verdenshandel, veksten i industriproduksjonen og sånne ting. Og så ser vi altså fra før 2010, så faller det ned, og så ligger vi nå skvalper i vannskorpa på rundt litt grann over null. Det som havet utenfor Isør på en sånn halvgod sommerdag. Det litt bølger, men noe mer det ikke, og det ingen tendens til at havnivået skal stige. Så vi i en systematisk, kronisk, keynesiansk lavkonjunktur, som ingen gjør noe med. I Norge får vi derimot regjeringen kjeft av alle fordi at de bruker litt mer enn de gjorde før. Ja, men det jo godt at noen i Europa i hvert fall bruker litt mer enn de gjorde før. Så sier det sånn. Så her noe grunnleggende galt. Og hva skyldes dette? Hva skyldes alt dette? Jeg har lyst til å ta et Keynes-sitat til. I hans essay The Economic Consequences of Mr. Churchill, som han skrev etter at Churchill som finansminister hadde gjeninnført guldstandarden i England. Jeg skal ikke snakke om guldstandarden, men sitatet så interessant. Why did he do such a silly thing? Da sier han at det tre grunner. Perhaps because he has no instinctive judgment to prevent him from making mistakes. Skal si litt om det. Lacking this instinctive judgment, he was deafened by the clamorous voices of conventional finance. And most of all, because he was gravely misled by his experts. Og ekspertene, det også. Og så tror jeg alle de tre kritikkene i like stor grad rammer oss nå. Så det skal bruke tid på. Ja, så det var oppvarmingen. Man begynner med instinctive judgment. Og det skal si noe, i hvert fall et forsøk på å si noe veldig alvorlig. Og jeg tror noe veldig viktig også i forhold til Norge. Vi må huske på at virkningen av globalisering på lønn og næringsstruktur, det Dixit snakket om, har vært barnelærdom for økonomer i to mannsaldre. Det at konkurranse fra et land med mye arbeidskraft vil føre til at vi må omstille næringslivet fra arbeidsintensiv produksjon til mer kapitalintensiv produksjon, og at det vil måtte føre til at lønningene for de som bare har arbeidskraft å tilby måtte gå ned, mens lønningene for de som hadde mye humankapital og inntektene til de som har mye annen kapital ville gå opp. Det visste vi. Vi har forelest generasjoner av studenter i internasjonal økonomi om dette tilbake til Bertil Ohlins tid på 1930-tallet. Så dette visste vi. To generasjoner i hvert fall. Og likevel var det altså nesten ingen, nesten i en bitteliten parentes, og det i beskjedenhet, nesten ingen. Nesten ingen som rådet politikere til å kompensere taperne, som Dixit var inne på. Og det var ingen politikere som krevde det. At ut på den misnøyen som gradvis har vokst frem i USA, og i England og i Europa, den er kommet veldig gradvis, og det ingen politikere som har vært målbærere for denne misnøyen før de aller siste årene. Så alle ansvarlige politikere, det politiske establishment, har ikke krevd noen kompensasjonspolitikk i det hele tatt. Og jeg tror grunnen at nesten alle politikere og fryktelig mange økonomer har vært og kanskje fortsatt mentalt innestengt i en annen modell enn modellen som relevant for globalisering. Og denne modellen har mange navn, avhengig av hvilket land man i. Noen kaller det trickle-down-modell.
Opprinnelig ble den vel i Europa kalt fordisme. Da Ford innførte høy lønn for å få opp produktiviteten, og derved ble det også et stort marked for bilene hans, og alt var fryd og glede. Vi kaller den delvis den nordiske modellen. Kaller sikkert andre ting andre steder. Men essensen i denne modellen, som egentlig følger av rimelig elementær teori om økonomisk vekst, det er at gevinstene ved vanlig økonomisk vekst, de fordeles nok så jevnt på alle. Hvis vi har økonomisk vekst som skyldes kapitaloppbygging, eller vi har økonomisk vekst som skyldes noenlunde nøytral teknisk fremgang, så vil resultatet være at kapitaloppbygging og innovasjon selvfølgelig fører til gevinster for de som sparer og innoverer, hvis ikke så vil de ikke gjøre det, elementær mikroteori. Og det fører til økonomisk vekst for alle andre, fordi at mer kapital og mer kunnskap bak hver arbeidstime fører til at arbeidsproduktiviteten stiger, og dermed stiger lønningene. Og da har vi et sånt sosialdemokratisk paradis, hvor det et klart interessefellesskap mellom Wallenberg og svenske sosialdemokrater, eller mellom norske kapitalister og norske arbeiderklasse, som får så vidt hele grunnlaget for vår modell. Og resultatet er altså at a good time is had by all. Vi behøver ikke bekymre oss om noe særlig om fordelingskonsekvensene, for alle fordel automatisk i godene ved økonomisk vekst. Og denne sitter, tror jeg, naglet fast i ryggmargen til både politikere og økonomer i den vestlige verden, og har gjort det nesten bestandig. Og så lenge den sitter der, så mangler altså politikerne en instinctive judgment to avoid mistakes. De hadde ikke en mental beredskap for dette her, og dette gjelder kanskje spesielt, det er veldig interessant at Pikettys bok kom. Hvor møtte han størst motstand? Hos svenske sosialdemokrater. For svenske sosialdemokrater hadde akkurat denne modellen her i bakhodet. De kunne ikke forestille seg at vi var i en verden hvor denne modellen ikke gjaldt. Og jeg er helt ærlig her, jeg har gitt et kurs i handel og økonomisk vekst. Jeg har sagt lite om å prøve å sy de to sammen. Økonomisk vekst er veldig bra på alle måter, altså handel er noe annet. Og jeg tror mange økonomer har sovet i timen, glemt handelsteorien til fordel for denne teorien her. For i Olins verden så er det jo ikke sånn da. Bare for å gjenta det. I Olins verden er det sånn at for å høste gevinstene ved globalisering, så må land med knapphet på arbeidskraft godta at basislønningene synker, og de må godta at avkastningen på kapital og utdannelse stiger. Gjør vi ikke det, så vil vi ikke få de endringene i næringsstruktur som er nødvendige for å høste gevinstene. Så målet med kompensasjon må ikke være å stoppe dette. Forutsetningen for å høste de aggregerte gevinstene er at vi godtar dette. I klartekst altså at vi godtar at eierinntektene stiger og at lønnsforskjellene blir større. Gjør vi ikke det, så får ikke næringslivet de rette insentivene til å omstrukturere oss på den måten vi skal gjøre, og da får vi mye mindre gevinster. Det er en fundamental forskjell i tenkningen om gevinster mellom vekst, tradisjonell vekst i en integrert del av verden, eller i vår del av verden, og virkningen av globalisering. Så det er klart, trykket for dette blir enda større hvis en del av globaliseringen er at folk begynner å flytte på seg mellom verdenssteder. Så blir dette dobbelt vanskelig. Fordi at vi har jo vært igjennom en periode på 50 år med handelsliberalisering. Vi har ikke hatt behov for å gjøre dette da. Nei, fordi det har vært liberalisering av handelen mellom like land. Stort sett land som har hatt rimelig høye lønninger i utgangspunktet. Og hvis Norge og Sverige begynner å bytte rød og blå plastbøtter i større grad enn de gjorde før, så vil vi få gevinster ved det, men det krever ikke denne type omstilling. Det er globalisering som er forskjellig fra tradisjonell handelsliberalisering mellom relativt like land som krever dette. Så globalisering er altså noe grunnleggende forskjellig fra den type handelserfaring vi har i etterkrigstiden, når det gjelder akkurat dette punktet. Og det betyr at skal gevinstene ved globalisering tilfalle alle, så må det aktiv omfordeling til. Og det er omfordeling ex post. Ikke ex ante. Det må
Det må ikke være en politikk for å forhindre lønnsforskjeller, det må være en omfordelingspolitikk til arbeidstagerne etter at de har fått lønnen. Eller etter at arbeidsgiverne har betalt det de skal betale I lønn. Og da begynner vi å få det vanskelig I Norge. Da begynner vi å få det veldig, veldig vanskelig I Norge. For I den nordiske modellen, så det ikke rom for det. Vi har en velferdsstat som helt fantastisk. Men ser vi på hva velferdsstaten gjør, så den nordiske velferdsstaten den omfordeler mellom livsfaser, I all hovedsak. Og den gir alle lik tilgang til viktige tjenester, og den tar vare på det når ting går skikkelig galt. Men det gjorde den også for den enkelte før lønningene ble presset nedover på lønningene. Utover det så det egentlig en modell for effektivitet, som blant annet Kalle har pekt på veldig mange ganger. Mange av de velferdsordningene vi har fremmer økonomisk effektivitet. Men han bare tar tre eksempler som vi kjenner veldig godt. Barnehager, eldreomsorg og uføretrygd. Barnehagene var den mest lønnsomme investering vi kunne foreta, for vi fikk kvinnen ut I arbeidslivet, og det de betalte mer I skatt har vært mer enn nok til å dekke kostnadene ved offentlige barnehaver. Men på samme måte at man slapp å være hjemme og passe på sine gamle pensjoner, som på sabbatical, og overlot det til staten, den endelige sabbatical, gjorde at man også fikk frigjort arbeidskraft som skapte verdier, som skapte skatteinntekter, så det var også selvfinansierende. Og uføretrygden, I hvert fall de første 15-20 årene, var et middel for å lette omstilling, fordi at det altså gjorde at du I hvert fall ikke gikk helt uten inntekt hvis du mistet jobben. Så det egentlig effektivitetsfremmende velferdsordninger. Det flott at vi har de. Det ingenting som galt med det. Men det løser ikke det problemet vi har. Og så problemet at utover det, så ansvaret for sosial rettferdighet I Norge I hovedsak ligget på lønnsdannelsen. Når vi har rimelig små forskjeller I Norge, så det altså fordi at sånne som oss har skikkelig dårlig betalt I forhold til hva vi kunne ha tjent ute hvis vi hadde hatt fart nok I baken til å komme oss ut, eller hvis noen ute hadde vært interessert I oss. Vi aldri helt sikre på hva grunnen til at det ikke flere nordmenn I utlandet, for å si det sånn. Men, mens altså vanlige folk, sånn som ikke her, de har betalt alt for godt. I hvert fall ansvaret for likhet ligger I veldig stor grad på lønnsdannelsen og det har vært en fryktelig god modell altså med sentrale oppgjør og små lønnsforskjeller som har vært et mål I seg selv I Norge så kom vi I den perioden da trickle down systemet faktisk fungerte veldig godt så klarte vi å oppnå både effektivitet gjennom velferdsstaten og sosial rettferdighet gjennom lønnsdannelsen. Altså, det den, selve den som nå utfordres. Og det sitter langt inne, sitter fryktelig langt inne, å forstå. Og for å gjøre noe med den, så må vi også da være villige til å lytte igjennom The Clamorous Voices of Convention, som vi finner hos LO og NHO og de andre store organisasjonene, fordi at denne lønnsdannelsesmodellen jo selve kronen på verket I den korporative modellen I Norge. Det liksom selve kjernen I samfunnsmodellen vår. Og så klarer den altså ikke å håndtere den type utfordringer vi har nå. Og da det ikke rart, nå vi en person I salen som nå har bedt om unnskyldning allerede for neste bilde. Resultatet da at man ble gravely misled by the experts. Altså, veldig gode norske økonomer har bidratt til å låse oss inne I den modellen vi har hevdet for det første at lønnsdannelsesmodellen gir høy produktivitet, og det gjør det normalt, og at globalisering ikke behøver føre til større lønnsforskjeller. I hvert fall ikke så lenge det blir økt mobilitet av arbeidskraft. Dette har jeg fra veldig gode skriftlige hold, skrevet av veldig gode norske økonomer. Og med det har politikerne med god samvittighet brukt skattepolitikken de andre formålene om fordeling. Og av den grunn har også politikerne hos oss og I resten av Europa egentlig stått rådløse overfor innvandringsutfordringene. For det klart, det et problem I forhold til vår lønnsdannelsesmodell. Når det kommer 10.000 av folk fra Østeuropa, eller enda verre fra Syria,
inn her og er villig til å jobbe til mye lavere lønninger, og øker tilbud av arbeidskraft i den lave enden av skalaen, klart et problem. Så vi må gjøre noe annet. Vi må så definitivt gjøre noe annet. Globalisering krever en annen og ny fordelingspolitikk. Og det er liksom ikke spørsmål, det er ikke spørsmål om å flikke på den fordelingspolitikken vi har engang. Det er en helt annen og ny fordelingspolitikk. For et høyt lønnsnivå, en sammenklemt lønnsstruktur, fører til at selvfølgelig til at svake selekteres ut, det har jeg kritisert på før, men at jobbene til de med lave kvalifikasjoner blir borte. Og det er jo det som er den store tragedien, store grunnen til Trump-opprøret i Amerika. Det er ikke det at lønningen i rustbeltet stoppet opp og sluttet å vokse, det var at jobben i rustbeltet forsvant. Og de så ikke noen mulighet til å få jobb noe annet sted. Altså parallelt med at lønningen i Amerika stagnerte og jobbene i rustbeltet forsvant, så gikk mobiliteten, geografiske mobiliteten i verdens mest mobile land ned. De ble i rustbeltet og ble surere og surere. Og så fikk de ikke noe svar, fra, godt svar fra økonomer, ikke noe godt svar fra det politiske establishment. Og så først begynte de å stemme på Tea Party-politikere, som lovet de gamle verdier tilbake, og bønn i skolen, og slutt på fri abort og sånne ting. Dere må lese boken What's the Matter with Kansas, som kom ut i 2006, og som forklarer dette veldig godt. Og så da heller ikke det hjalp, så falt de altså for en charlatan fra New York. Og så fikk det tradisjonelle frihandelsland nummer én i verden, England, med et glittrende London av gode folk som hadde vunnet på globalisering, melder seg altså ut av EU. Dette må vi ta alvorlig. Og så begynte de ikke der. De første tegn på dette problemet så vi i forstedene til Paris i 2006. Da skrev noen av oss som sitter her at vi må huske på at alle revolusjoner i verden begynner i Frankrike. Men ingen leste det. Så fordelingsansvaret må flyttes fra lønnsdannelsen og over på skatte-, utdannings- og velferdspolitikken. Og det tøffe. Utdanningspolitikken er grei, det er det enighet om, og der når vi langt, velferdspolitikken forstått. Men det å flytte fordelingsansvaret over på skattepolitikken er veldig fjernt for oss. Alle de gode skattereformene som vi har snakket om i Norge og andre land de siste 20 årene, har egentlig handlet om å redusere skatten på de med høye lønnsinntekter, og redusere skatten på kapitalinntekter, i praksis. Og de som sitter igjen, uten å ha fått noe særlig skattelettelser, er de med lave lønnsinntekter. Og kjære venn, i denne salen, hvis vi virkelig mener alvor med at vi skal høste gevinstene ved globalisering, så må vi godta å betale en del av vår gevinst i skatt. Kommer ikke utenom det? Og næringslivet i den vestlige verden må betale mer i skatt. Hva er det skattekonkurranse i Europa som EU gjør noe med den da? Sånn at vi faktisk kan heve skattene i en eller annen form på kapitalinntekter eller kapitalobjekter. For der skal vi omfordele inntekt, så må vi faktisk ta fra de som vinner og gi til de som taper. Og det krever en helt ny skattepolitikk. Og den eneste måten, tror jeg, at vi kan forebygge trumpisme på, og den eneste måten vi kan gi flere en sjanse i arbeidslivet på. Og så bidrar det også da til at vi kanskje kan få integrert flyktninger, slik at vi også kan gjøre noe med Keynes tredje politiske mål. For hvis vi virkelig skal fremme individualitet og mangfold, så kan vi ikke si at det bare er produktivitet og mangfold blant hvite protestanter fra Nord-Europa som er interessant. Da blir det ligger i Keynes tredje mål at vi blir et bedre samfunn hvis vi faktisk blir et samfunn med større variasjon, hvor flere får mulighet til å aspirere til noe. Men vi klarer ikke å få det til på en god måte så lenge vi holder på en sammentrengt lønnsstruktur som hovedvirkemiddel for å nå fordeling. For da vil vi bare forhindre
folk i å komme ut, og vi vil forhindre folk i å komme inn. Og det kan vi ikke leve med god samvittighet, og vi kan sannsynligvis heller ikke leve med det med politisk stabilitet. Og det var det jeg hadde tenkt å slutte med å si som foreleser på NHO. Tusen takk skal dere ha. Thank you.